spill det du kan og kast der du føler deg usikker, eller? Ja, hvis ikke man får en kjempegod hånd, da. Det såpass kan jeg. Da jeg med. Du vet hvilke hender som bra hender I de spillene du litt mer usikker på? Ja, kun nøds I de jeg litt usikker på. Det høres ut som en vinnende formel for meg. Ja. Du, det 60 spillere igjen av et startfelt på 115. Du en av de fem damene som igjen. Ja, det artig. Det jo litt gøy at det ikke bare gutta som hevder seg. Ja, jeg synes jo at jeg møter på en dame støtt og stadig på pokebord overalt nå, og det bare kjempemoro det. Du satt jo når jeg så, det ikke så lenge siden Monica og Vaka forlot bordet til å flytte til et annet bord. Det var to jenter på bordet. Ja, jeg satt bare I par ender egentlig, så, men hun god. Hun respektvær. Hun jo helt grei, liksom. Nei, hun rå. Det veldig inspirerende å se sånn som henne gjør det kjempebra. Hun god. Ja. Det jo, hva tenker du om motstanden ellers her? Det bare gamle gubber og trøtte tryner, eller det noe tak I dem? Det virker et artig bord. Det her. Jeg har ikke sittet på det bordet så lenge nå, men det morsom prat å følge med på I hvert fall. ja. Ja, men det, du bare sitter og følger med? Du deltar bare ikke, eller? Ja, sitter og følger med siden jeg kom hit, ja. Det har jeg gjort. Tause Brigitte har blitt tause Julie. Ja, for nå da. Ja. Du vet aldri. Ja, men det godt å høre at det faktisk stemme I deg, da. Ja. men du sitter bare og kaster. Ikke Holden, var ikke det du kunne, sa du? Jo da, men jeg må ha litt kort som backer det. Oi, nå det noen som all in der borte. Og det var lett. Det bare å si all in, så kaster alle, så får alle sesongene.